Takk, takk. For dere som har fulgt med på Åpen post, så husker dere at vi har vist noen klipp fra NRKs nye reality-serie Huset. Jeg har sittet oppe på netten og sett på dette her selv, og derfor har jeg blitt hets. Jeg har blitt helt hekta, som de sier. Men vi kan se et lite klipp på det, sånn at dere husker det. Det er altså 6 mennesker som ifølge NRK bor inn i et hus. Mange mener at dette er juks, og at dette ikke er en reality-serie fra dag i det hele tatt. Men dette er en gammel NRK-skolefjernsynsdramaserie, som NRK later som er en reality-serie. Det som er bra i dag er at NRK svarer på kritikken og sier at dette er ikke gamle opptak. Det er noen som har sperret inn i dette huset. Og for å bevise det har vi, som eneste program, fått lov til å snakke direkte med de som sitter inne i huset. Er det spennende, eller? Ja, ja, ja. Og da kobler vi inn huset. Hallo, hører dere meg? Hører dere meg der inne? Hallo? Ja, der sitter Håkon og hører på musikk. Det er vanskelig for mamma, han å høre meg og få den musikken etter hvert. Det skal være flere inn i oppholdsrommet også. Skal vi se her. Der er Gunnar, ja. Ja, men jeg har lyst til å snakke litt med Håkon, ja. Hva gjør du akkurat nå, Håkon? Akkurat nå hører jeg på en plate. Hvis du ikke har noen sjanse, trenger jeg til lurvelevende. Akkurat. Hører på plate. Gitt så viktig. Ja, Nina er tydeligvis bitchen. Ja, da har jeg lyst til å snakke med deg, Gunnar. Du sitter med din personlige ting, avisen. Er det noe nytt i sporten? Sportsseksjonen? Per Sand har brutt opp kneet. Hva med keeperen da? Og keeperen har fått influensa. Ja, men de blir ikke friske til kampen på søndag, de da. Ja, blir ikke de friske til kampen på søndag? Da er det jo over og ut med oss. Hva mener du med over og ut? Da spør jeg. Er det rett ned i fjerde divisjon? Men, tror du ikke Terje Iversen kan ikke han klare å erstatte Rikard i mål da? Hallo? Rikard i mål? Terje Iversen klarer da aldri å erstatte Rikard i mål. Ja, hvorfor ikke det? Han får jo nerver bare han ser et utmisslag. Ja, sant, han er ikke så god enig. Ikke har han rutine heller. Nei, greit. Nå setter Håkon på kattemusikk. Ikke mer av den kattemusikken nå, det bare sier jeg deg. Håkon, si at du bruker høretelefoner, at ikke du hører lyd. Kall høretelefonene for disse. Bruker disse? Ja, bra. Du hører ikke en lyd. Ja, veldig bra. Da kommer vi ut huset. Håkon er min favoritt. Jeg er sikker på at han vinner. Jeg er sikker på at han vinner.